P13. Dette er Radioresepsjon. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon. NRK P13. Yeah, I thought you'd be a... Det var Hard Fire her i Radioresepsjonen med låta Hard to Bait. Det var kjempetøff låt. Ja, den er rå, ass. Jeg fikk litt sånn følelse av Prefab Sprout. Korrekt. Ja. Korrekt, eller altså, jeg fikk også assosiasjoner. Ja. Den følelsen har jeg selv aldri hatt, følelsen av assosiasjoner til Prefab Sprout. Men jeg har hørt bandet, men jeg har ingen assosiasjoner til det. Er det sant? Ja. Du, dette minner ikke... Nei, dette minner meg som Hard Fire med Hard to Beat. Ja. Som kom i 2005, sjekket du opp Wikipedia her, Steiner? Nei, det bare visste jeg. Det bare visste av meg selv, fordi jeg er også musikkjournalist. Det er vi jo. Ja, vi er jo det. Det er jo en musikk-slash-underholdningskanal, dette her, P13. Ja. Velkommen til Radioresepsjonen, vår andre sending i denne høstsesongen. Veldig koselig med alle e-poster og tilbakemeldinger på at dere, som hører på, setter pris på at vi er tilbake. Ja, det er kjempehyggelig. Ja. I dag musikalske gjester, trafikkoppdateringer, baderomstemperaturer og fiskerinytt. Neida, vi skal ha faktisk ganske mye nytt i denne sendingen. Vi skal ha en ny post, nemlig kronikkposten. Ja, det er jeg som har skrevet kronikk i dag. Jeg har skrevet en kronikk rett fra hjertet, noe som irriterer meg voldsomt i samfunnet. For det kan være, ja, ikke sant? Kronikkposten er jo et resultat av at vi har blitt omtalt i hel masse kronikker i løpet av siste året. Vi trenger ikke å gå inn på hvorfor vi har fått så mange kronikker kastet etter oss. Men folk har blitt støtt av ting vi har sagt, og så har de skrevet. Det er jo den enkleste måten å reagere på, har det blitt nå, fordi nede på havnelager, eller hvor Dagbladet holder til nå, så sitter Martine Aurdal og følger med på Facebook hele tiden, og så tar hun ting hun synes virker interessant, eller så kan få sterke reaksjoner, og legger det ut i avisen sin. Ja, jeg skjønner. Altså, så nå slår vi tilbake igjen med våre... Slår tilbake. Vi synes det er en morsom form, og kronikker er ofte følelsesbaserte og personlige, og tar tak i viktige ting i samfunnet vi lever i her i Norge. For det er en innrikskronikk du har skrevet. Det er innriks, absolutt, det er det. Det er nesten så innriks som det kan få blitt. Okay. Det er nesten du skal så inn i landet. Det er innlands, midt i landet, liksom. Hedemarkaktig kronikk. Aktiv, faktisk. Ja, men du, apropos, kan jeg spørre om noe helt annet? Ja, ikke noe helt annet, det handler om kronikk. Nei, men noe som du har sagt tidligere i sendingen. Okay. Men snakk ferdig om kronikk, så skal jeg komme tilbake med spørsmålet. Nei, jeg bare lurer på, tror du, altså helt ærlig, humor og rumpehumor til side, at Martine Aurdal kunne plukket opp denne kronikken og trykket den i avisen sin? Ja, det kunne hun. Definitivt. Men er det lov, tror du? Det tror jeg kanskje, hvis hun spør deg, vil du la henne gjøre det? Ja, selvfølgelig. Hvis noen kjenner Martine Aurdal, så send henne en tekstmelding nå. Føler du ikke du at du kjenner henne? Jo, men altså, jeg har ikke nummer hennes, jeg kan ikke tipse henne, men hvis noen kjenner Martine Aurdal, send en tekstmelding til henne, si Radioresepsjonen har en kronikk på gang. Ja. Du kan plukke den opp og være det første nettmedie som publiserer denne her. Mm. Ja. Mm. Kanskje faren hennes Per, er det noen som kjenner Per Ravn Aurdal? Eller moren Ravn Aurdal. Ja. Så tips Martine om dette her, for jeg vet at hun er på utkikk etter gode kronikker. Når du bare sier fornavnet, så høres det mer ut som en tagger fra Holmlia enn en ordentlig debattredaktør, synes du ikke? Martine? Ja. Ja, hun er sikkert tagger i gamle dager. Hun, ja. Ja. Sammen med urbanisten. Mm. Men apropos baderomstemperaturer, som du snakket om, Steina, tidligere i sendingen. Fy faen, jeg har det varmt hjemme nå på badet. Ja, og der må jeg bare spørre. Hvordan gjør dere det på sommeren? Pleier dere å ta oss og skru av temperaturen på badet? Jeg har en svært lunefull varmekabelordning på mitt bad, som gjør at jeg ikke helt vet når det er varmt og når det er kaldt. Nå har det ikke vært varmt på veldig lenge, så det er åpenbart en annen form for termostatstyring, som jeg selv ikke har helt herover. Og jeg tror du har ikke funnet termostaten, jeg. Jeg har funnet termostaten, men den står på noen sånn 22 grader eller noe sånt nå, og når det da åpenbart blir mer enn det, så vil ikke varmekablene gi fra seg noe mer. Har dere det sånn at hvis dere glemmer en våt sokk, for eksempel på varmekablene på badet, og så har den tørka opp da, ikke sant, på natten, så tar du opp sokken, så kjenner du på der hvor den lå, så er wow, der er det varmt! Ja, jeg tenker så, er det farlig? Nei, de tror ikke det er farlig. Nei, det har jeg hørt, altså du kan vel oppleve, for eksempel sprekk
sprekkdannelse eller sånt. Hvis du for eksempel heller isvann over det varme stedet, så må det være mulighet for at det kunne sprekke. Sånn drev man jo gruvedrift i gamle dager. Man tente bål, så kastet man vann på, så sprakk fjellet, så kom man så lenger og lenger inn. Og det kan man også gjøre nedover på badet, hvis man vil lenger ned i grunnen. Men det vil man jo veldig sjelden, eller sjeldnere og sjeldnere på baderomsgulvet. Men har du lyst til å putte et speilegg på noen ganger? Nei, så varmt. Jo, nei, det hadde vært spennende. Ja, det er spennende at speilegg skal kunne bli hvitere og hvitere. Ja, det skal. Altså, det er prøvende å sende bilder av det til oss, rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal ikke, jeg vil jo sånn, egentlig be folk sende inn baderomstemperaturene sine, fordi det er litt sånn gøy, men det, vi skal ikke ha så mye fokus på det da, for vi har en helt ny spalte også på lager, og jeg ser at folk allerede har begynt å sende inn forslag til hva vi skal leve av etter oljen. Jeg slenger på laks også, ja. Hva skal vi leve av etter oljen og laksen? Nei, men vi kan ikke avskrive laksen. Den, nei, men laksen, det kommer til å, det er ikke bærekraftig, vet du. Er ikke laksen bærekraftig? Nei, altså oppdrett. Jo, du kan få laksen på land. Få laksen på land i svære basseng. Hvis vi skal akkurat snakke om laks, så ødelegger det næringsgrunnlaget og altså, livet langs kysten. Få laksen på landet! Få laksen på land! Det er en idé. Laksen er ikke på land ennå. Jo, i Lofoten er den på land, jeg har sett. Men det er fortsatt med på, det er fortsatt ødeleggende næringsgrunnlaget langs kysten. Det, vi har ikke, vi kan ikke... Hva? Du kan ikke bare gå inn på Norges laksgruppen AS, en milliardindustri, så bare så laks er et veldig godt og bra produkt som alle burde spise masse av, fordi det er sunt og det er bra. Sånn er det ikke. Det er rovdrift, mener du. Det er min spådom. Ja, det mener ikke jeg. Ikke hvis du får opp på land og holder på... Men jeg er jo ikke på land nå! Ja, men de skal få det på land mer og mer! Men de får til det, Steinar. Herregud, kommer mer opp på land! For det synes jeg blir dumt hvis vi skal liksom... det er livet etter oljen, og så skal vi begynne å ekskludere laks og forskjellige sånne ting, laks, gullgraving og så videre. Jeg skjønner at vi ikke kan ekskludere laks, men vi må ta vare på kysten vår også. Men nå har vi da, som Bjørta har sagt, vi har fått fisk på land, som heter fish out of water, som du pleier å kalle det senere. Ja, Lillehammer er jo det, en fish out of water dramedy. Ja, det er en slags mære. Ja. En slags mære. En slags mære, som vi har sagt nå 8 ganger. Jeg følger ikke med på hva dere sier. Men vi skal i hvert fall ha spalten Gründerdansen. Hva skal vi leve av etter oljen? Og vi trenger da entreprenører, gründere, som jeg vet at alle som hører på dette programmet er potensielle gründere. Finn på noe dritt og send det inn til oss. Hva kan bli big business for Norge etter at oljen er forsvunnet? Men jeg synes det er veldig MDG nå, altså Miljøpartiet De Grønne, at det må være et sånt vanntett skott mellom den nye hverdagen, grønne nye hverdagen etter oljen, men jeg må si som Stiv Jensen og de andre i regjeringen at det skal være en glidende overgang her. Vi skal ikke avslutte oljevirksomheten nå umiddelbart. Nei. Herregud, hva skal du gjøre med raven din da? Hvordan skal du få den til å gå fremover? Nei, vi skal ikke avslutte. Det er ikke det. Jeg bare sier at når oljen tar slutt, for den vil ta slutt. Det spisset litt. Jeg bare sier det for å gjøre det interessant for folk. Og grunnen til at jeg sier dette er litt fordi at da skal også de små ideene få lov å leve, for eksempel sjaffel, blanding av skje og gaffel, sånne ting burde få lov til å få plass. Akkurat de forslagene der vi er ute etter, de små forslagene også, som man ikke har tenkt på. Ikke sjaffel, da, for nå har jeg sagt det. Nei. Men, vi snakket også om i forrige sesongen av radioresepsjonen, denne torky-lampen, altså kombinasjon lampe og torky-dispenser. Ja. Altså, sånne type ideer. Ja. Vi trenger det for å kunne overleve her i Norge, og fortsatt ha den levestandarden som vi har i dag. Men der var vi vel litt uenige om hvor... Ja, men det er greit. Det er greit. På tuppen av det hele så har jeg også laget en vignett til denne spalten, eller en jingle, og det er den første, årets første jingle, og den er tradisjon tro veldig enkelt. Aller først. jeg er glad jeg ikke skarrer, jeg. Det er jeg glad for. Jeg blir kvitt greiene der, i hvert fall. For man blir født med skarring, og så vokser man av seg. Skulle du det? Du har ikke klart å bli kvitt med Bjørte. Nei, jeg jobber altså med det. Ja, men den er veldig i radiosplon on, enkel og grei, men sier masse om hva spalten skal inneholde. Ja. Spalten, altså Gründerdansen, som spalten heter, kom til da vi fikk høre at Kvinnovasjon, altså det prosjektet Kvinnovasjon, var nedlagt i fjor. Da tenkte jeg, dette her, vi må hjelpe unge gründere videre. Så det ble litt sånn, da følte jeg at vi går baklengs inn i fremtiden, når du legger ned Kvinnovasjon. Ja, det kan du ikke gjøre. Nei, det gjør det bare. Ikke i Norge. Nei, men vi kan vel si at vi jobber med noen av Norges beste koreografer, og vi holder på å utvikle en ekte gründerdans som vi skal spille inn og legge på Facebook. Og det er en dans som skal
være så, bli så populær at du kan leve av den dansen etter olje. Alene. Bruk gjerne e-post. Så når du er på ferie i New York, så er det sånn, yeah, you know, you live to dance, huh? Yeah. You grind the dance. Det er bare, først var det the fox, nå er det bare grind the dance. Ja, ja, ja. Men send oss en e-post, rrkrøllalfa.nrk.no. Det er det foretrukne mediet som vi bruker. Altså, vi har også SMS. SMS er død, altså. Ja, den er på vei til å dø, altså. Ja, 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 ja. Punktum, altså. Alle har e-post på smarttelefonen sine. rrkrøllalfa.nrk.no og skriv i emnefeltet hva du vil. Hva du måtte ønske. Vi skal høre... Dette her er So Free. Something in the way that you... Det var Woodstock, sikkert det tatt vekk vokalene i Woodstock, og så har de bare latt konsonantene være igjen, WDSTCK. Det er liksom låttitlenes svar på fullskjegg og sånn lue oppå toppen av huet. Ja. Altså, det er en angstbar-aktig lue. Ja, helt riktig. Ja. So Free et låta. Hvis dere hadde bodd i Stockholm, vært sånn utelivsgründere og litt sånn festivalfolk, sånn Klas Olsen er i... Altså butikken? Nei, altså han artist ansvarlig for festivalen. Hadde dere startet en festival som heter Wood Stockholm? Nei, det synes jeg var kjempegod idé, Steinar. Nei, jeg hadde ikke gjort det fordi at det blir så åpenbart med en gang, og det tror jeg det er gøy der og da i idéprosessen, men jeg tror i det du får opp bannerne, plakatene, og folk begynner å strømme til og kjøpe økologiske burger, så ser du det som står Woodstock, så er det sånn, kanskje det blir litt harrig hele greia. Men hva med noe sånn gjort sånn som man har gjort med bylarm, at det er by-kolon-larm? Altså det er Wood-kolon-Stockholm. Ikke sant, så Woodstock, altså, eller Woodstock, kolon, Holm. Det er bylarm, men kolonene har jeg aldri, jeg skjønner ingenting av by, kolon, larm. Er det noen by annen enn larm, altså by, kolon, stille? Det er jo forskjellige byer da, er det ikke det? Men nå er det jo bare Oslo. Ja, men det er ikke Oslo, kolon, larm, og så Bergen, kolon, larm. Nei, gjør ikke det. Det er bare by, kolon, larm. Ja, jo, kanskje det. Jeg tror kanskje kuttet ut av det kolonet. Nei, jeg har det, at det bare heter bylarm, for det kan jeg jo forstå til en viss grad, for det bråker den inn i helvete. Jeg ser at folk er ivrige på å sende inn forslag til hva vi skal leve av etter oljen, til vår gründer Dansen spalte. Veldig bra, rrkrøllalfa.nrk.no. Ikke slutt, masse fjollete ganske gode forslag. Ganske hjertelig, altså. Ja, det så jeg ikke komme bak. Jeg trodde kanskje jeg måtte legge ned til en uke eller to. Ja, jeg også trodde, men ser ut som den har livets rett, rett og slett, den spalten er gøy. Jeg gleder meg også til jingle, Tore, herregud. Ja, men faen, det blir jo kjempegøy. Fy faen, det ruller han, altså, det blir moro. Men vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og hvem er det som har lyst til å begynne i dag? Jeg kan begynne i dag, jeg. Ja, ok, Bjørte. Ja, i går så gikk jeg en lang tur. Ja, så bra. Jeg spaserte. Men det som var litt spesielt med den turen i går, var at det bakteppet, på en måte, til denne turen her. Som du hadde skulderen, ikke sant? Som du kan sette deg på og ta pause. Ja, la oss heller kalle det et lydbakteppe. Aha! Det var en lydbok som, nei, en bok som Tore anbefalte meg i går. Nei. Av Stephen King. Nei. Som heter The Long Walk. Oi, oi, oi. Ja. Forsomt at du gikk en lang tur og hørte på den da. Og det er akkurat det som er det helt spesielle. For den boken der handler om noen som skal gå en lang maraton, eller spasere en maraton på et vis. De skal spasere helt til de ikke orker å spasere lenger. De skal spasere til de ikke orker mer, ja. Og greien er at hvis, og du må holde liksom er det 6 kilometer i timen, eller du må gå hele tiden. Hvis du går saktere enn det, så får du en advarsel. Soldater som følger opp hele løpet, liksom da. Og hvis du får det er litt sånn Hunger Games-aktig, men... Ja, jeg tror den er fra 78 eller 79, den boken. Wow. Ja, det er helt sykt å ha kommet på noe sånt, ja. Og det som skjer etter at hvis du får 3 advarsler, så blir du skutt. Ja. I pæra gjerne? Ja. Så er det over for deg. Hvor mange er det som går? 100 stykker, ja. 100 modige mannlige ungdommer. Jeg hører som altså, Battle Royale. Ja, det er Battle Royale. Så dit jeg har kommet i boken, så er det 95 som fremdeles er med. Ja. Jeg er på noen av 70, jeg tror jeg. Det har kommet så langt, ja. Men hva er det de snakker? Skal de snakke sammen? De snakker masse sammen. Og så spiser de sjokoladekake, og det er ganske dramatisk. Mens de går, ja. Men er det noe de har gått med på, liksom? Ja, for det er jo klart at det er... Det er science fiction, dette her. Det er science fiction, ja. Og så... Det er vel science fiction. Nei, det er science fiction. Men så er det jo det at det er ære og berømmelse, og enorme mengder penger for den som vinner, og som står alene til slutt. Men du er nødt til å vinne, da. Ja, for ellers så dæver du. Ja, som jeg sa. Ja, som jeg sa.
Slutt å vinne, så dør du. Og så går de langt, de går jo, ja, de går så langt de kan, ja. Ja, hvor langt har de gått nå, sånn cirka? Mm, jeg mener de vel er oppe i en 2-3 mil, eller noe sånt. De var på vei inn til en ny by, husker jeg ikke mye. Kan dette bli en slags sånn julekalender for deg, hvor du forteller hvordan det går med gutta? Jeg kan godt gjøre det hvis du vil, men det, se, det som skjedde var at jeg økte mitt tempo, mitt spasertempo. Ja, i frykt for å bli skutt. I frykt for å bli skutt, rett og slett. Du går jo vel omtrent i en 6-7 kilometer i timen. Ja, jeg gjør det, ja, jo, jeg gjør det. Jeg gjør det. Går ganske fort. Og så satte du ned på bakteppet, og så spiste jeg reka. Ja, du hadde reka på bakteppet, du. Ja, hvis det er lov å si. Men, riktig, så, så det kan man gjøre, altså se en film og fortelle, se bruddstykker av en film for eksempel, lese litt av en bok, og så fortelle litt resumé fra hva som har skjedd i boken, og så er det det man opplevde. Ja, det var det man opplevde, ja. Det var det største. Det var ikke noe farlig som skjedde på den turen, eller noen detaljer om det var dårlig vær, kom en storm, haglbyg eller noe sånt? Nei, det var ikke det. Det var jo utrolig fint vær i går, så det var ikke noe storm. Jeg hadde ikke lagt, hadde det vært noen som helst fare for storm, eller regnbyger, eller snøbyger, så hadde jeg ikke lagt ut på den turen. Jeg leser jo værmeldingen før jeg legger ut på turen. Har du værmeldingen som lydbok? Altså, du hører på. Ja. Hvis det hadde vært meldt regnere, stormer og hagelbygger, så hadde du vel hatt et vanntett bakteppe med det. Ja. Det er sant, det er sant. Hadde dere det sånn at om dere spiser reker, suger dere ut det som er i hodet på reken? Eller? Nei. Jeg suger ikke, suger i hodet på reken. Det er noe som gjør det. Det er så sjeldent jeg ser rognen nå. Ja, nå har det blitt litt sånn rognfattig rekesesong, hvis det er lov å si. Elsker å suge rognen først. Ja, du gjør det. Jeg skulle ønske at jeg hadde tenner som en bitteliten rive, så jeg kunne rive det ut, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg tror tennene er for breie. Jeg tror det er mulig å få skåret tennene sine til, sånn at det ser ut som en rive, hvis du ønsker det, Tore. Men da kommer du til å se litt. Jeg synes kanskje generelt, og dette er kritikk til Gud da, eller den som eventuelt har skapt oss. Mm, evolusjonen da. Evolusjonen selv. Kritikk til evolusjonen. Er tennene litt for breie? Er det litt, litt unødvendig? Har egentlig Harald Eia faktisk idealtennene? Altså, han har jo et mellomrom mellom hver tann. Ja, han har det, men hvis du hadde spisset tennene til Harald Eia litt, og latt dette mellomrommet være, så tror jeg du hadde hatt de perfekte tenner. Til å suge rongen ut av reket på meg. Rett og slett. men har dere snakket med Harald om dette her? For det, jeg skulle ikke forundre meg om at han har store problemer med ting som henger seg fast mellom tennene. Det henger nok ikke fast, for da må du kaste inn altså, en vinkork eller sånn. Egg, hvis du skjønner, ja. Sånn du kan feste på baksiden. Ja. En vinkork eller en telefonkatalog, altså, ditt distrikt da. Apropos Harald Eia, så møtte jeg han i går. Nei! I forbindelse med innspillingen av Brille, som er et TV-program som går på TV Norge. Ikke Briller, som det kanskje egentlig... Nei, hvor heter Briller? Ja. Men i hvert fall, hvorfor heter ikke Linsa? Det lå å forsøke. Eller monokkel og gnett og gå gjennom hele rekka. Heldigvis så er ikke dette programmet redigert, for da hadde vi tatt ut de tingene der. Ja. Det hadde blitt styrklitt, altså. Ja. Hvorfor heter ikke det monokkel egentlig? Ja. Det sa jeg var inne på allerede. Og lorgnett har også blitt sagt. Det lover å høre etter. Ja, det lover å høre etter. Mærer! Nei, var det gøy å spille inn Brille? Det var gøy, jeg møtte også Bård Tufte Johansen som jo du har fortalt om tidligere, Tore, har stjålet vitser fra deg. Riktig, en Jon G. Bernander-vits som jeg hadde funnet på selv. I går stjal han en vits av meg. Det er ikke mulig. Jo, han gjorde det. Og han, forbrutenskjønsk han? Har han alltid vært en sånn type, eller? Nei, han så på meg, så skal du ikke ta den, eller han, under sendingen, innspillingen under sendingen, så ser han på meg, du må ta vitsen. Og så peker på øyet. Han peker på, for det spørsmålet i Brille er, hva er du på din egen kropp du er mest fornøyd med? Ja. Og så hadde jeg tenkt å si, altså det er planlagt å si, for man planlegger litt vitser i forkant, selv om det ødelegger hele illusjonen til det programmet. Så, det begynner på P. Hæ? Ja, og slutter på ikken. nei, for jeg tenkte jeg skulle si jeg er fornøyd med hudfargen min, og det er for det er liksom halvkontrovers. Det var rasistisk. Ja, fordi det er litt kontroversielt, da. Rasist. Nei, men det som er morsomt, det er kontroversielt, det, fordi det, ja, jeg er fornøyd med hudfargen min, fordi det gjør at jeg får jobb, og at jeg slipper å bli tatt i sikkerhetskontrollen på Gardermoen hver gang jeg er ute og reise. At det er gir meg noen fordeler med å være hvit, da, eller rødmuset, som jeg tross alt er. Og den vitsen synes Bård Tufte var så god at den stjal han av deg. Du må være der! Det er jo timing, det er morsomme ting. Ja, prøv å time det en gang, Stenheim. Jeg kan ikke time det nå. Jeg kan ikke time det nå. Kanskje bli med. Så. Nei, jeg er jævlig glad i hudfargen min for rødmuset, altså. Men hvis du sier sånn, hva på deg selv er du mest fornøyd med? Begynner på P, slutter på ikken. Ja, det hadde jeg gledt av. Ja. Ikke sant? Jeg jo. Du hadde gledt av. Ja, konspirasjon mot meg.
Men jeg spiste også utrolig mye sushi. Alt for mye sushi. Hvor mye sushi spiste du? Altså, kanskje 25 biter. Er du gær? Spiser du så mange biter? Er du klar over hvor gratis på brillerfilet? 25 biter? Det er ikke helt kanskje 15 biter før sending, og 10 biter etterpå. Maki nigiri-fordeling? Maki 40, nigiri 60. Ja. Ja, ok, jeg tror nigiri, ja, det er mye sushi-stander. Jeg vet, det er først og fremst risen som er problemet her. Ja. Det er det. Mm. Du har ikke noe spennende å fortelle om, du har ikke noen snøstorm, eller? Nagelbygd. Nei, jeg prøver å fortelle om livet mitt, ikke bare om en bok jeg har lest. Nei. Ja, men det er jo ting som, ja, ok. Synger ting som har skjedd med, så navnet må jeg ha med. Ja, nå er det vel mange som gleder seg, for nå er det Tore Sagen som skal fortelle hva han har gjort i 24 timer. Ja, nei, det blir ikke lange betene fra meg, altså. Oi, uff! Nei, men det er litt fordi tida begynner å renne ut, men det jeg gjorde i går, som jeg ikke har gjort siden, ja, la oss si 1999 da, ja. Det er at jeg spiste ferdig pizza til middag. Altså, jeg var i butikken i frossen. Ja, sånn frossen, ja. Ja, to fra merket Big One, og grunnen til at jeg valgte to? Det... Spiser du to? Jeg spiser jo ikke middag alene. Nå har jeg dratt på meg familie, så er jeg nødt til å dele med de. Men altså, to Big One-pizzaer, det er mye, selv om det, altså, det er to voksne og et barn, og da Biggie. Biggie. Biggie spiser ikke pizza. Så da spiste du en heil, du også var det damen som delte i den andre, da? Ja, altså vi spiste to Big One pizza. Det er så jækla mye da. Ja, det er ikke 25 biter sushi, er mye mer kalorimessig, det vil jeg gjette forsiktig på. Ja, det er forsiktig. Ja, det er veldig forsiktig. Men i hvert fall så, og grunnen til at jeg kjøpte det, var fordi at jeg så reklame på Big One på TV. Jeg tror jeg i hvert fall var på TV, for da har det kommet en ny sånn kjøttfestival av en pizza, som har tre forskjellige typer kjøtt. Så du så på reklamen, og så dro du og kjøpte Big One, og så spiste du det? Nei, det lå i bakhodet og murra hele døgnet. Pizza? Sånn, ja, pizza, ja. Den typen, så kjøpte jeg den, og så spiste vi den til middag. Og det er egentlig det utrolig jeg gjorde i går. Ok. Det var ikke noe hagelbygger, ingenting. Det var strålende vær også i min bydel. Ja. Jeg synes ikke min historie nødvendigvis som sånn kom på siste plass. Skal jeg være helt ærlig? Jeg synes din historie var en av de beste i dag. Ja, en av de beste. Hvem som kommer først og andre plass, det er ikke så viktig. Nei. Skal ikke rangere folk på den måten. Skal ikke rangere folk etter historiene de forteller her i radioresepsjonen. Vi skal høre Frøken Fryd. Dette her er Skyene på P13. NRK P13. Skal vi to ta følge fra jobben og hjem? Eller vil du at jeg blir med deg når du skal hente i barnehagen? Eller kanskje det er sånn at det er jeg som skal holde deg med selskap når du lager middag? Og så kan jeg fortelle deg noe som du ikke visste at det var fint å kunne. Eller noe moro. Eller noe rart. Og så må vi høre på deilig musikk sammen. Silkebekken med Ragnhild Silkebekken. Nytt program på NRK P13. Silkebekken. Mandag til fredag fra 17 til 18. Oi. Flott musikk der fra Storbritannia. Det var Pulp med Babies. De var liksom de som... Pulp var de som var... altså denne Britpop-krigen mellom Oasis og Blur, så var Pulp liksom litt lenger ned. Men det var mer high-end, var det ikke det? Jeg har alltid hatt inntrykk av det. Ja, man ser... Jarvis Cocker ser litt mer sånn high-end ut enn både Damon Albarn og han er Gallagher. Men du sier Cocker, ikke Cocker? Jeg sier kukker, ja. Ja, men det velger du helt fint selv. Jeg ser at mange bidrar på altså, denne gründerdansen. Men dette går bra. Dette går ganske bra. Det jeg også legger merke til er at kvinner ikke er så gode til å bidra med e-poster. Og det er litt sånn typisk, man tror at dette er liksom en sånn gutteprogram, men vi ønsker kvinner hjertelig velkommen inn i gründerdansen i dag, og ber dere spesielt om å sende inn til oss på rrkrøllalf.nrk.no. Vi ser at dere er kvinner, for vi ser på navnet. Ja, så dere vil, hva heter det, forfordeles i dag, ja. Fordi kvinnovasjonen ble lagt ned i 2014, altså i fjor, så skal vi løfte dere litt fram i dag også, kvinner, hvis dere har noen gode ideer til hva vi kan leve av etter oljen. Men var det derfor kvinnovasjonen ble lagt ned, fordi de ikke hadde ideer? Jeg tror det er den mørke baksiden å teppe. Ja, det kan godt ha vært det. Jeg tenker jo at, jeg glemte hva jeg tenkte. Men vi skal, altså en del av denne grunnerdansen går ut på at den som
har det beste forslaget til hva vi kan leve av etter oljen i dag. Den e-posten tar vi, setter vårt navn på den, og sender den direkte til Innovasjon Norge. Vi stempler det som god, altså bra forslag, ja. Og sender det til Innovasjon Norge. Det er ikke kødd. Nei, men altså, det er ikke kødd, det gjør vi, men det er veldig viktig at vi da sier at vi vil selvfølgelig få med navnet på vedkommende som hadde ideen. Ja, ja, selvfølgelig. Det er ikke en idé som vi stjeler, og så sender vi den videre. Nei. Videre sender e-posten med et lite notat fra oss. Vi skriver, denne ideen går vi god for. Denne vant dagens gründerdans i radioresepsjonen på NRK P13. Jeg synes jo bare grunnen til at jeg ville nevne var at det er rart at ikke flere kvinner sender inn og endog hører på radioresepsjonen, fordi det er jo ofte sånn at på forsiden av pornoblader, så er det jo ofte bildet av den du vil ligge med. Akkurat som et radioprogram, så synes jeg det er rart at gutter i det hele tatt hører på radioresepsjonen, siden det bare er gutter som er i radioprogrammet. Du sammenligner radioresepsjonen med et pornoblad? For kvinner? Ja, ja, egentlig. Ja, okay. Radioresepsjonen er en slags pornoblad for kvinner, bare i etermediets forstand. Ja. Det kvinner kan lære av radioresepsjonen er litt hvordan menn tenker, for vi er jo tre menn som sitter her og babler og skravler i time ut og time inn, Og av og til tenker vi. Ja. rrkrøllalfa.nrk.no hvis du har et forslag til hva vi skal leve av etter oljen. Jeg føler at du kommer til å si den setningen ganske mye den høsten. Ja, helt sikkert. Det skal vi snart skje noe annet i dette programmet, Steinar. Ja, for var det ikke sånn, Tor, at i formiddag så ringte det en Se og Hør-journalist til deg? Jo, det gjorde det, og det kom jævla bardust, hele greia. Og han var fryktelig interessert i å få vridt ut av meg det mest private. Ja. Og det er jo noe jeg vanligvis er litt lunken til, men jeg tok heldigvis opp samtalen, så folk kan få dømme selv hvor lunken jeg var. Ja. Som en slags mediekritikk, eller? Ja, hva er det du kaller det, Sander? Jeg hørte jo ikke at du snakket med Se og Hør-journalist Bolle Marsvinsen. Jeg hørte bare dine svar. Jeg hørte ikke hva han sa. Det er derfor det kan være greit å spille da nå. Ja, og jeg vet ikke, vi har ikke bedt om godkjenning fra Bolle om å sende dette, men siden han er såpass freidig selv, så tillater vi oss å være det samme. Ja, ok, vi skal høre den samtalen etter at vi har hørt Burning God Little, og sammen med Kristine Hartgren. Hartgen. Hartgen? Det er det det står. Ja, dette her er Hver natt. Oi. Heisann. Radioresepsjonen er Tore. Hei, ja, Tore. Det er han Bolle Marsvinsen fra Se og Hør som ringer. Gratulerer med sendestart for radioresepsjonen. Komiprisnominasjon og med at du har så vakker kone. Jo, tusen takk for det. Livet er jo veldig vakker da. Skikkelig kul dame, hun livet. Og veldig vakker. Ja, tusen takk for det. Du er veldig heldig, Tore, som har så flott kone. Ja. Hvis jeg tar med meg en fotograf, og så tar vi en prat hjemme hos dere med datteren din og Biggie og Olive og lager en uformell og hyggelig reportasje og tar noen fine bilder av deg og den flotte og bli og gode og vakre kona di. Niks. 40 000 kroner, Tore. Niks. 60 000. Niks. 100 000. Niks. 750 000. Ja, jeg skal sove på det. Det skal jeg sove på. Jeg tror du er spikspennende gær der, Tore. Vi har ikke den type midler. Eller, vi har jo det da, men det er jo midler vi vil bruke på Per Kristian Foss når han kommer ut av skapet. Ja, Per Kristian Foss har jo kommet ut av skapet for ganske lenge siden han da. Ja, riktig. Noen kommentar til det? Nei, det synes jeg er veldig hyggelig for Per Kristian. Da lager jeg en liten tosider om at Tore Sagen synes homseseks virker hyggelig, og at du respekterer homsa. Kan jeg komme ut på hytta di og ta noen bilder med deg i bare overkropp? Niks. Helt i orden, Tore. Det respekterer jeg skikkelig, skikkelig, skikkelig masse. Hva synes du om ryktene om han Staceman og han Lass? Jeg har ikke hørt noen rykter om Staceman og Lass, jeg. Altså, Staceman la jo Lass i stikken. Du har fått med deg det. Lass får ikke være med i Skal vi danse til høsten på TV2, og det er jo forferdelig for han Lass. Ikke sant? Jeg tror det er en konspirasjon fra TV2-ledelsen å forsøke å splitte han Staceman og han Lass for å ødelegge hele Staceman og Lass-imperiet, fordi Lass skal ha sendt et dikk-pikk til datteren til Trond Kvernstrøm, som er programsjef i TV2. Og ryktene skal faktisk ha det til at han Kvernstrøm, Nummis og Rønnis og han Sturla Berge Johansen dro opp til han Lass og torturerte han med sigarettsneipa, og nå er han Lass deprimert, tar piller og er på selvmordet trann. Og mine kilder sier at han var innom Jernia på Karl Werner i forrige uke og kjøpte en nylontag og en spikerpistol. Det er forferdelig. Uffa meg, ja, det er helt forferdelig. Hva synes du egentlig om han, Lass? Jeg vet ikke, han Lass, han vet jeg ikke så mye om. Så hvis han Lass hadde gått solo, hvordan tror du han Lass hadde klart seg uten Staceman? Ja, det vet jeg ikke. Jeg skriver at han side om side, Tore, ønsker Staceman og Lass masse lykke til. Ja, topp. Jeg har en liten 10-kjappe til deg, Tore, er interessert? Nei, takk. Jeg vipser deg 10 000. 15. Da kjører vi på biff eller skampi? Biff. Smult eller polkadottkjole? Smult. Rock eller rokokko? Rock. Insekt eller incest? Insekt. Juksepav eller homoseksuell? Homoseksuell. Crème brûlée eller anleggsgartnerutdanning? Crème brûlée. Tartar eller jordbærmus?
Tartar. Pikk eller piqué? Piqué. Skuddsår eller kameltoe? Kameltoe. Jakt eller fiske? Jakt. Jakteboller eller fiskeboller? Fiskeboller. Staysman eller lass? Staysman. Nå tar han lass livet sitt, eller Ari Ben synger en solskinnsdag på Allsang på grensen? Umulig. Lam fra liv og ned, eller hjemme hos reportasje? Oi, hjemme hos reportasje. Onsdag eller torsdag? Torsdag. Da sier vi torsdag klokka tre hjemme hos deg, datteren din, han Vigg og den vakre, vakre kona di, eller det gir vi faen i. Det gir vi faen i. Det respekterer jeg, men dypeste respekt. Ring meg ved samlivsbrudd, alvorlig sykdom, depresjon, familieforøkelse, dødsfall eller kreft, så blir det nok av krona på boka ditt, Tore. Det gir vi faen i, Bolle. Full respekt, lykke til med alle prosjekter og den vakre, vakre kona di og Viggi. Ok. Hei. Hei. Well, we know. Road to Nowhere, så negativt av, hva heter han, David Byrne? Ja, ja. Mm. Men av og til så er jo det litt sånn digg når det blåser som mest der hjemme, og bare setter seg i bilen, setter på en kul låt, og ja. Så kjører går over til Nowhere. Det er litt deilig eller, ja. Noen ganger også bare ta og kjøre opp til Maridalen. Ja. Men det er ikke Nowhere. Det er ikke Nowhere, da er jo det Maridalen. Ja, den stopper jo innerst her også, men ja. Skar. Skar. Ja, det er irriterende når du kommer til Skar, så er det sånn, ja, jeg er egentlig på vei til Nowhere, ja, men jeg må snu her på Skar. Jeg får snu, eventuelt gå en tur. Ja. Det var i hvert fall Talking Heads her i radioresepsjonen på NRK P13, og nå, Tore, er det premieretid. Herregud, ja, jeg skal spille av den nye vignetten til den splitter nye spalten vår, nemlig Gründerdansen, og det er en jingle som jeg har laget til morgenen i dag, og jeg har funnet fram en sang fra P2-programmet Jungeltelegrafens musikkbibliotek. Hei til dere. Hei til dere, Jungel. Det er et program som spiller mye Afrika og Sør-Amerika musikk, og ja. Egentlig eksklusivt det. Jungeltelegraf er nesten litt sånn, høres halvrasistisk ut. Ja, Ugga Bugga ja, sånn. Nigger-telegrafen kunne det også. Nei, det er fra hele verden. Ja. Nei, det er ikke fra hele verden, det er ikke fra, for eksempel fra Finland. Det tror jeg det kan være. Nei, men poenget her, Bjørte, altså, det er ikke noe jungel i Finland, poenget her er at den spiller jungelmusikk, men det kan være laget i Sibir, for den saks skyld. Det er ja. Det som er penger. Det er ja. Mye norsk musikk også i Jungeltelegrafens bibliotek. Åja, men ikke finsk? Jo da, noe finsk, men jeg har fortsatt ikke funnet noe finsk okay. som jeg har kunnet registrere som finsk i hvert fall. Men er det ikke den musikalske jungelen de snakker om her? Nei, ikke det er ikke det. Det er faktisk, det er faktisk selve jungelen, ja. Okay. Ja, det er faktisk ja, det er mye noe... Men jeg tror, da de begynte Jungeltelegrafen for mange år siden, så tenkte de, nå skal vi bare spille jungelmusikk, ja. Altså Ugga Bugga-aktig musikk, og så bare, vet du hva, det finnes ikke så mye Ugga Bugga-musikk. Godt på en sted. La hele verden... Det finnes ganske mye Ugga Bugga-musikk, særlig hvis du går gjennom dette biblioteket. Det er et av de største bibliotekene i den digitale arkivet i NRK. Er det sant? Og det er så mye musikk som ligger under Jungeltelegrafen. Vet du hva? Når du sier dette her, så er det helt riktig det Tore sier, for jeg vet at de jungelmestrene, ja. De har jo vært ute i jungelen selv og tatt opp en god del. Ja, og det er ok. Ja. Og det er, Afrika er jo et gediget kontinent, Stenar, og ofte da prosjektert feil i den verdensanskuelsen man har når man ser for eksempel et vanlig verdenskart, men når du får sett på en Globus, fy faen er svart der. Ja, Afrika, ja. Ja, og det er klart de lager så mye musikk der nede. Det er klart det er sånn. Ja, selvfølgelig gjør det det, men det er mye sånn, mye av det samme. det er riktig, og de ligner jo på hverandre der nede også. Ja. Ja, det også. Og mer av dette kan du høre i P2 på. Jungeltelegrafen. Jeg vet ikke når det går, aldri hørt det. Jeg tror det på lørdag, ja. Ja, kult. Anbefaler uten å ha hørt det. Ja, det er ganske mye artig, skjønner du. I hvert fall så fant jeg en låt derfra, og så skrev jeg da en tekst til, og så la jeg det på, mikset det sammen, og la på litt grann klang, og vipps, så blir det en fiks ferdig. Og så sang jeg litt også, faktisk, eller nynnet. Oi, oi, oi. Det er jo en stor begivenhet, og det er jingle, ny jingle her i radioresepsjonen, og jeg håper folk er klare å skru opp et par hakk på radioene sine, for å høre da den nye jinglen til Gründerdansen. Eller skru opp til 11, som dere som er så opptatt av filmen Spinal Tap, ville sagt. Ja, det er gøy. Så er han så glad han er Ethan Hawke, eller hva han heter for noe. Sjefen for Tesla. Elon Musk. Ja, han er så glad i spannet på at stereoen går til 11. Ja, det synes jeg er litt... Det synes jeg er å undergrave bilens viktighet. Enig! Ja. Enig! Men ok, det er klart for premiere på jingle her i radioresepsjonen på NRK P13. Og her kommer den jingle for Gründerdansen. Drømmer. Repartil, du kan stoppe den både i ræv og i munnen. Bærekraft. Gründerdansen. Åh!
Tusen takk. Veldig fin, og også artig jingle, synes jeg det var. Den er kompakt, og den kan man høre flere ganger og dra nytte av. Det er mange lag her, ikke sant? Det er ikke noe du bare hører en gang. Det er mange lag, ja. Du kan stappe den både i munnen og rev, altså, hørte du sa der. Og mye mer enn en lampe også. Ja, det var det ble også. Men denne skal vi spille heldigvis flere ganger i løpet av sendingen. Ja, det har altså laget en kortversjon som, hvor da den første delen er tatt bort, som er bare liksom det intense siste delen, sånn at man... ja, der du går rett inn på lappadibadibud. Har du den klar der nå, eller skal vi høre den? Vi ser hva du vil høre for noe. Kortversjonen. Ja. Kortversjonen har jeg klar her faktisk. Den skal vi se her... ja, skal vi se her... Yes. Statesman. Der er den korte versjonen, skal vi se. Nå kan, her er den korte. Her kommer den. Premiere på den også. Lappadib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 ad
kroppen både i ræva og i munnen. Bærekraft. Gründerdansen. Det her kommer til å bli høstens store hit. Ja, det tror jeg også. Rabadurudu, rabadurudu, rabadurudu. Det er fantastisk. Hvis jeg hadde vært kynisk, som jeg ikke er, så hadde jeg, overfor deg, så hadde jeg laget en lang... Ja, hvis jeg bare hadde vært deg, Tore, så hadde jeg laget en lang versjon av den der rapatipatipu, og gitt ut. Bare det naken til det samme med artisten også. Det er sommerlåt, altså. Yes, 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 yes. Neste sommer da. Ja, den er allerede laget til 1993, unnskyld. Vi skal gyve løs på e-posten vi har fått inn her. Jeg synes ikke kvinner er så gode på innovasjon, jeg. Kvinnovasjon, det var rett og slett feilslått. De har ikke i hvert fall bidratt så veldig her. Jeg ser at noen har sendt inn her, men vi gyver løs på det og ser hva som skjer. Men det betyr ikke at dere kvinner må gi opp. Kom igjen, stå på. Vi støtter dere alt vi kan. Kom igjen, send oss mer. Vi vet at det er slitsomt for dere å føde barn, men send oss for guds skyld ned. E-posta vel, du klarer det. Det kan ikke være noe unnskyldning for å ikke sende inn til Gründerdansen det, altså. Bjarte, har du lyst til å begynne med premiereinnsendelsen av Gründerdansen? Ja, og det skal begynne med noe som, før sendingen i dag, så noterte meg et mulig sånn forslag til noe vi kunne leve av, og så kom akkurat samme forslag fra Jon Fredrik. Jeg synes det er en genial idé. Vi starter en skole med Lili Bendris, og reiser verden rundt og tar betalt for å fjerne ånder. Det tror jeg er en eksport. Det trenger ikke bare, ja, det er jo Lili Bendris skolen da. Og det er hun... Og denne Bendris, det er hun i åndenes makt. Ja, jeg vet det, men jeg stiller meg spørsmål på vegne av lytterne. Åja, oh, sånn. Jeg vet hvem Bendris, og jeg kjenner Bendris. Ja, altså, Bendris ligger ikke helt først i pannebrasken til de fleste av lytterne, vil jeg tro, men kult. Men, ja, det er jo et enormt populært program, og hvis hun starter en skole og lærer opp masse åndeutdrivere, så kan jo disse eksporteres rundt omkring i hele verden til mindre opplyste mennesker, og rundt omkring i verden der man har enda sterkere tro på sånne ånder enn vi har her. Jeg synes dette er gode grunner i det. Ja. Bjørte, hvor mye tror du på åndenes makt? Hvor mye tror du på åndenes makt? Når du kommer inn på et hotell i Oslo-Gryta, og så sier de sånn, ja, her, så sier de til Bendris. Ja, her sjekker folk inn uten at vi har gjort noen ting. Ja, men det er sånn, ja, da jeg var på kjøkkenet her, så var jeg helt alene, og så var jeg uten tur, kom inn igjen, da lå masse brød på gulvet. Ja, jeg har null og niks, min ærlige mening er at jeg har null og niks tro på sånne andre, 0%, men jeg har veldig stor tro på gjennomtrekk, for det er det som ofte er årsaken til at det var noe som blaffret i gardiner, det var noen, det var en avis som falt ned fra kjøkkenbordet. Ja. Jeg tror det var noe her. Årsaken er som regel gjennomtrekk. Bjørte, her må jeg stille et spørsmål. Hvordan kan gjennomtrekk skru på en vannkoker? Det skjønner ikke jeg. Nei, akkurat vannkoker, der har jeg noe godt svar. Kraftig gjennomtrekk. Det var vind du representerte der nå. Og det klarer å trykke inn knappen på vannkoker. Nei, det kjøper jeg. Nei, jeg kjøper ikke. Hvor mange prosent tror du på åndenes makt? Minus 10.000. Prosent. Oh shit, det er så lite det. Det er å ikke tro på det. For jeg sier, bare for å være litt mer troverdig, jeg tror 0% på det altså. Ja. Men det betyr jo ikke at folk der ute, altså 50% tror jo at det er noen sånn overnaturlige ting og sånn, og det er en kjempebra eksportvare og bra business. Det Lili Bendris må tenke på er sin egen, altså om det er økonomisk gunstig for henne å starte denne skolen, eller om hun da... Ja, hun skal jo være rektor, så er det klart at det vil være gunstig for henne. Rektor Bendris! Rektor Bendris! Men du må oppvare deg, for nå skal du opp til rektor Bendris og få smekk på fingrene. Rektor, men du kan jo være for eksempel arbeidende styreleder eller noe sånt. Jeg synes ikke vi skal skusle bort alt dette med at hun skal lede det, for hun er jo en ganske fjåsete person, mer en galionsfigur enn en lederskikkelse. Og tenk deg henne foran på båten da.
Jeg synes det er en god idé, og selv om det er humbug i Hamburg, så er det jo litt rart at for eksempel en av de mest fremtredende personene i Norge, nemlig Märtha Louise, ikke har klart å eksportere sin engleskole, som jo åpenbart er så populært som det er. Og NRK har jo prøvd å hjelpe henne massivt med å lage flere reportasjer fra skolen og sende det her i Dagsrevyen. Men likevel så ser de liksom ikke sitt snitt til å gå ut av skjærs. Innovasjon Norge må inn på banen her. Ja, eller Kvinnovasjon Norge. Nei, det er nedlagt i fjor. Synd. På grunn av dårlig tilfang. Jeg kan ta en annen gründerdans. En neste dans. Neste dans. Ny idé, kan vi kalle det. Jeg har lyst til å si neste dans, jeg synes det var en god idé. Okay. Og det er fra Hakis. Hei, Hakis. Hei, Hakis. Og Hakis, dette er kanskje den aller kjedeligste forslaget av alle, men, men dog ikke så gærent. Nei. For vi har jo veldig mye plass her i Norge. Folk klinger seg rundt i de største byene, så det blir jo liggende brakk en del landbruksområder, skav og så videre, fjell. Videre. Og da er svaret til Hakis serverhaller. Serverhaller. Masse med liten terrorfare og liten sjanse for jordskjelv og lignende er Norge et perfekt land for serverhaller. Ja. Sverige har allerede store haller for blant annet Facebook. Ah, ja, vi, hvor store må disse serverhallene være? Jeg tror det er kilometerlange. Kilometerlange. Ja, de har brukt deler av noen av viddene våre og hatt serverhaller. Det er kjempeide. Og det er bra med vind der så de kjøler ned serverne. For de kan jo bli varme. Ja, men kan bli varme. Server kan bli varm. Det er det ikke noen tvil om. Det har vi alle sett. Så mens når de graver disse hallene her, så utvinner de, kan jo være utvinne, jeg vet ikke hva man utvinner der, om det er kull, gull, sølv og så videre nedover, og så når det er gravd ut så putter man server inn, inn men det, der. For det, jeg vil jo også at kanskje at serverhallen til og med gror til og da har du plutselig vidd opp på serverhallen nå og plutselig utvinner, er det serverhall på toppen, er det sånn la oss si, ok, fremtidsscenario den liten gutt blir spurt på skolen hvor høy er gallopbyggen? 2469,5 meter med serverhall, 69 med snø uten serverhall. Ja, sånn, ja. Det er gøy. Det er gøy, ja. Det er i hvert fall interessant. Ja. Og det som er gøy, jeg hørte om noen som sa sånn, ja, men alle bildene ligger i skyen, bare all informasjonen ligger i skyen. Ja. Det er ikke noe sky, det er en server. Ja, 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 ikke sant. Ja. Så det er, servere trengs hele tiden, men mer og mer servere. Mm. Bilder blir større, vi trenger, vi får flere apper, flere, mer Snapchat dick pics skal sendes rundt, så det er, vi har behov for servere. Det er en kjempegod idé til innsenderne. Jævla god idé. Jeg har lyst til å ta en som er, ja, kanskje litt fjollete, men den setter fokus på noe som jeg har tenkt mye på selv. Og ikke nøyaktig denne ideen, men jeg skal komme tilbake til det. Mat, eller? Det var, det, vet du hva, det synes jeg var over streken. Det var slemt sagt. Er det over streken av alt det stygge du har sagt på radioen innom så mange år, Bjørte? Det handler om å utnytte seg av ressurser som allerede ligger der. Og det synes jeg er en god idé i utgangspunktet. Det er Martin som har sendt denne, og han skriver her, dette må være mulig å leve av etter oljen. Internasjonal zeppelinertransport med zeppelinere laget av den overflødige huden fra slankeoperasjoner. Det, er jo, det blir jo flere og flere tjukkinger og flere slankeoperasjoner, og det er mye over, altså over og underhudsfett som... Altså selve huden, mener jeg da, selvfølgelig. Ja, det må jo, da må jo huden... Hva gjør man med det? Man kaster det, brenner det, men hva med å utnytte det som en ressurs? Og det gjelder, altså... Veldig tullete, da. Ja, det er tullete, men det setter fingeren på noe som er... For det ligger mye utnyttet ressurser der ute. For eksempel sånn, når man sitter på spinning på sats, så er det sånn, hvor går all denne energien? Det bare går rett ut i pedalene. Rett ut til kulelaget. Ja, du vil lage sånn Reodor Felgen-sykkel. Jeg vil med, også, der man skal... Teodor Felgen-sykkel. Teodor Felgen-sykkel. Ja. Og hvorfor ikke kunne lade opp smarttelefonen sin når man først sitter på den spinningsykkelen? Det er gøy også å se at batteri, altså prosenten på batteri, går opp gøy, når du sitter og svetter. Men du snakket om dette med overhudsfett. Hva slags fett er det? Er det liksom når du tar på pommes frites og etter at før du har vasket deg på hendene? Jeg husker ikke helt hva det er. Nei. Jeg vet ikke om det er noe som heter engang. Nei, for jeg tror ikke jeg har hørt... så mye snakk om det tidligere. Jeg tror, hvis det er noe som heter overhudsfett, så er det det fette man får på fingrene når man har satt på pomfrit. Okay. Hva er det heter når man skal, er det garveskinn man gjør? Eller? Ja, for, ja, når du slidrar det med sånn knivish. For det må man jo gjøre veldig, veldig nøye og skikkelig på må dette over. Ja, jeg bare tenker, hvis det er masse fett som henger i den huden, så vil man ikke klare å få zeppelinene til å stige til værs. Nei. Det blir en alt for tung ballong. Og så må du sy en nesebor og øyehull og sånn, så at ikke zeppelinene går rett. Jeg tror det er veldig sjelden folk der bare, og du tenker
tenker de slanker nesen sin bare. Nei, jeg tenker at man tar... Åja, for det er overskuddshud. Ja, det er overskuddshud! Ja, du skjærer kuden. Nei, skjærer kuden, ja. Ja, ja, ja. Men jeg tror det jeg kan... Man gjør lurt i å lage en prototyp, altså en liten zeppeliner av noe altså magehud, og garve den godt, som du sier, og så prøve det først før man lager en full-size zeppeliner av disse restene. Ja, veldig god idé. Det er det første du lager, altså. Nei, men det var ikke sånn forslag her, så her mener vi, vi må backe opp disse forslagene. Det er kult med sånne type forslag som, ja, jo, kanskje er litt tullete, så er det, setter tankeprosessen i gang. Ja, ja, ingen ideer er for dumme, da, som sier på Innovasjon Norge. Nei, ingen ideer er for dumme. Bortsett fra? Nei, det er noen som er, akkurat denne synes jeg var for dumme. Men tenk deg på han som har sankoperert, og så kan han stolt si, der flyr navlen min høyt opp i skyen, så jeg kan kjenne den igjen. Der flyr magehåret mitt. Men kunne du ikke heller lage den hipp skulderveske eller noe sånt, som er litt sånn bare sydde sammen av forskjellige svart hud? Vet du hva? Og så setter du knappen akkurat der navlen er. Det er det jeg mener. Nå satt dette, denne e-posten, satt din tankevirksomhet i gang, og nå, hvorfor ikke lage en skulderveske av overflodshud fra slankoperasjonen? Ja, gjør det. Almanakker, manuskripter, sånne ting. Altså, du vet hva. Du velger selv hva du har i skuldervetska din. Absolutt. Eller Alma skuldre, hvis du vil. Det er på del å prøve seg. Det var Alma nakken, tenkte jeg også. Alma skuldre, ja. Ja, sånn, ja. Det hadde blitt klippt bort hvis du var. Alma kukken kunne også vært det. Du sa det. Jeg sa det. Men var det du som begynte. En liten musikalsk pause for å fordøye alle disse gode ideene. Det skal vi unne oss her i P13. Dette er Bring Me The Horizon med låta Drown. Gründerdansen. Den er så lettbeint, den jinglen der, Tore, og sånn må det nesten være når man snakker om altså innovasjon og hva vi skal leve av etter oldien, for da alt må være positivt. Vi må være positive til alle ideer. Helt enig, Steina. Ja, kanskje den dummeste ideen blir den vi lever av, faktisk. Ja. Litt sånn som jeg gjorde da jeg lagde denne jinglen også, så gikk jeg i studio og satte på denne sangen i bakgrunnen, og så sang jeg bare sånn som jeg følte jeg måtte oppå. Hvordan og, gjorde du det? Bare for å høre. Jeg satte på en klikk, og så ki-pa-pa-tootle-di-tootle-pa-tootle-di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 -toot
sånn, den ureddheten her tror jeg er veldig viktig når man skal finne noe å leve av i tråd. Ja, det tror jeg også. Vil du gyve løs, Bjørte? Gjerne gyve løs. Et forslag som kommer her fra Sigurd Madland. Jeg synes det er en kjempegod idé. Produsere kondomer som lyser i kontakt med kjønnssykdommer. Hva slags teknologi skal man bruke da? Altså, skal ikke jeg være negativ? Nei. Jeg er på ja og, ja, altså, men... Jeg ser for meg at det er noen slags LED-lysaktig, eller det må jo være... Ja, flergangskondom, som du kan bruke flere ganger. Ja, det kan det jo være, men at det, ideelt sett så må det være på samme vis som det er nå, bare det at det lyser knallrødt da, eller blått. Ikke for å være negativ, jeg er kjemperedd for å være negativ, men hva, hvis du først bruker kondom, spiller da noen rolle om vedkommende har kjønnssykdom eller ikke, altså den det du liker med? Jeg tenkte den tanken, jeg er helt enig i stedet, det er litt noe selvmotsigende her, for at men det kan jo være allikevel, hvis du har tredd kondomen på, ligger med en dame, at du i hvert fall, det kan være greit å ha det varsel, og så bare tenke, ok, da vet jeg det, men la oss pelse på. Kul fun fact. Kul fun fact, ja. Men Bjørte, er det ikke bedre da, for eksempel, å ha et eller annet form for mel eller støv, som man kan børste på penis før man drar ut på byen på en kveld, og så ser at det kommer i nærheten, eller litt sånn som det er, ja. Kjempebra! Sånn som det er i Ringenes Herre, så har du sånne sverd som lyser blått når orkene kommer. På litt mel eller potetmel eller noe sånt for å ta fingeravtrykk. Nei, det var ikke egentlig det. Det blir en annen innovasjon igjen, en annen dans igjen. For en annen innovasjon igjen som jeg tenkte på er jo som de har i Air Crash Investigation, ja. Der, den ultimate varselet som du får på fly er jo når stikker rister veldig, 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 veldig kraftig. Da vet du at noe er skikkelig galt. Da er det vel, jeg er ikke sikker på hva det tyder på da, men da er du i deep shit. Det kunne jo vært en kondom som hadde innlagt et eller annet strøm, og når du da kom i kontakt med kjønnssykdommene, så rister penis veldig, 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 veldig kraftig, og da vet du, her er det på tide å trekke seg ut. Men, igjen, ja, men da vil du også få en slags nytelse i den sammenhengen også. Ja, da misbruker du oppfinnelsen min. Ja, men vet du hva? Alt som kan misbrukes seksuelt vil bli misbrukt seksuelt hvis det er mulig. Ja, det er sant. Jeg må si litt sånn steine her, at jeg skjønner ikke helt poenget med at
denne kondomen skal drive og lyse og ha masse effekter når du allerede er beskyttet. Mm. Så jeg ville heller... Altså, hva med et støt da? Nei, hva med dette her? At du har en ring rundt penisen du tar på deg før du drar på byen. Ja. Og, hvis det, og den merker du om når penis nærmer seg, eller vagina da, hvis da du har ringen inni. Det er litt annerledes. Ja, det er litt annerledes. Det er konstruksjon da. Det den merker da, sensoren merker at det kommer i nærheten av en kjønnssykdom, da, et annet kjønn, så... Så slår du ut en slags fallskjerm som smeller, altså et kondom som smeller opp men, som en rullegardin fra roten av penis og dekker til hele penis. Jeg er veldig positiv, Tore, men si meg, når er det denne fallskjermen skal slås ut da? Er det når du bare er på internasjonalen? Nei, eller, når du, ikke på internasjonalen. Nei, for det må være etter du har kommet hjem, for ellers så tror jeg det er masse sånn person. Det er rett, altså man har kledd seg naken, ja. Og så legger man seg i sengen, ja. Og i det kjønnsorganet nærmer seg hverandre, så kommer sensoren, så piper det først litt, og så... Så trekkes en rullegardin. En rullegardin, eller en penisgardin opp. For, for ellers, hvis det er, når du er ute på byen allerede, så er det sånn personvern-ting ute og går. Mm. For da er det sånn... Ja, men det er ikke noe å beskytte seg mot ute på byen. Du får ikke kjønnssykdommer å sitte og drikke øl og skrave med folk. Det er en nåleit idé. Vi trenger, å vaskes litt, den ideen der. Det er en idévask. Jeg skal ta neste idé ut her. Den er sendt fra Sigurd Madland. Hei, Sigurd. Han kaller seg Snigolini. Madland, født i Hammerens år, ammet med litt av godere. Kreativ allerede der. Ja, men han skriver her, og dette her er en god idé. Litt kontroversiell, kanskje. Nei, jeg sier det. Sender inn melding allerede før dere har forklart spalten, fordi jeg tror jeg forstår det. Ikke viktig at det er for lenge siden. Her er min gründeridé. Det er som Tinder, bare for folk som vil slåss. Er dere ikke kjent med Tinder, fungerer det som en matche-app for single mennesker som vil knulle. Ja. But her er det da, du matcher opp folk i stedet for at du ligger med dem eller blir sammen med dem, så skal dere slåss i stedet. For det er mange som vil jo få ut aggresjon og liker jo å slåss på byen. Ja. Se det, hver eneste helg så er det folk som slåss ut på byen, og nå kan de møtes sånn at man slipper og banke opp uskyldige forbipasserende. Ikke for å si noe dritt om de andre ideene vi har hatt så langt, men dette synes jeg var helt genialt. Dette er kjempebra. Litt sånn, illegalt, men allikevel. Det er ikke noe et helt land kan leve av etter oljen, kanskje, men et mange bekker små gjør en kjempestor å, ja. Eller kjempestor stå, som du pleier å si, Berte. Men nei, det er helt klart noe, men det er mer en sånn, ja, det er stimulerende for informasjonsteknologiske bransjen, men ikke, du kan ikke leve av dette etter oljen. Nei, men han ene som har funnet det på kan kanskje leve i et par år helt til man glemmer den appen og så... Men det er noe, det er i gang. Tar det videre til at det ikke slåss, men de vil ligge sammen, kanskje noen vil bake litt sammen, eller, eller gå ut og spise middag sammen. Finne bakevenner. Jeg skal ta en, var det Sigurd som hadde sendt inn din? Det var Sigurd. Ja, det er den samme som har sendt inn denne. Men jeg tar den med likevel, for altså sånn er man ikke opptatt av Innovasjon Norge. Nei, vet du hva? Alt er lov å komme ideene. Han sier, hva med en kommersiell ubåt? Under vann finnes ingen bølger, så båten kan gå opp til 4 ganger så hurtig med samme skrog, sier han skråsikkert her. Ja, eller skrogsikkert. Skrogsikkert. Kristiansand, New York på 9 timer i komfortable sonaromgivelser. Ja, det høres som en veldig rask ubåt, men det høres jo litt artig ut også hvis man har god tid da. Jeg tror det kommer til å ta litt lenger enn 9 timer i starten, men det er jo gøy å se hva som lever under vann, og for alt det som er over vann, det føler jeg har sett. Det er ikke noe nytt der. Det er ikke noe arkitektur, jeg tenker sånn. Jeg har ikke vært i Egypt, men jeg skjønner i pyramiden, jeg trenger ikke å dra dit. Nei, pyramiden tror jeg er stor skuff, ass. Ja, det har jeg hørt rykter om, Siri Kristiansen, som jeg har jobbet med i våre. Hei, Siri. Dødskjedelig med pyramider. Ja, men det som er bittelite minus med dette her, og nå mener ikke var negativ, men dette er jo først og fremst for folk som bor langs kysten, og hvis du bor i innland, så må du liksom dra ut til kysten for mens strøm bor, liksom. Du må, alle folk har jo lang vei til sine flyplasser og lignende, så dette er ikke noe særlig verre. Jeg mener, en ubåt kan jo gå fra kaja her i Oslo, mens faen skal du fly til Amsterdam, så må du opp til Gardermoen. Ja. Jeg vil gjerne, altså kommersiell ubåtturisme, jeg vil veldig gjerne betale penger for noe sånt. Det er noe, og vi har jo subsea-teknologi og faens oldemor her fra før, altså, og ingeniører i bøtter og spann som går rundt og leter etter jobb. Det er en uutnyttet arena for transport. Nei, det er bare uutnyttet arena for transport, mener jeg da. Jeg er helt enig. Shit, hvorfor gjør vi? Det vi må gjøre med en gang. Dette er min favoritt så langt. Sier du det? Ja, det er min favoritt så langt. Jeg tar en her fra Mats også. Hei, Mats. Han skriver her, hei. Her på Flå
Hvor er Flå igjen? Er Flå, det ligger oppover i Hallingdalen. Der er vel det kommet McDonald's nå. Det er derfor jeg vet hvor det ligger den. Ja, riktig. Ja, så det popper opp en ny McDonald's. Så fantastisk. Det er kanskje en av, hvis du har vært for eksempel på Golsfjellet, eller i Hemsedal, eller i Geilo, ja, så er det din foretrukne sykt klein stopp på vei hjem fra fjellet, for å si det sånn. Men altså, pop-up McDonald's-restaurant er et... Dette er ikke pop-up. Dette er en fast installasjon. Ja, men jeg, nå, siden du sa poppet opp, så mener jeg at pop-up McDonald's-restauranter, det er også et konsept vi kan bygge videre på. Så det her kommer nye ideer hele tiden. Ja, vet du hva? Hvis jeg plutselig hadde oppe altså ved Bryn, der hvor jeg bor, hvis jeg bare poppet opp McDonald's der, hadde jeg bare oh shit! Alle handler jo der. Ja, så er det litt der, når det er pop-up, så er det viktigere å få vært innom en gang også. Hvis det blir en fast installasjon, så er det sånn, nei faen, jeg venter. Jeg ser jo at restauranter i Oslo har laget sånne matbusser, sånne altså, ja, kjører rundt tracks. På... Food trucks! Tracks. Men, altså, og vi har jo isbilen fra før, men en McDonald's-bil. Stopper verdenspressen. Jeg vil av. Dette må vi. Jeg vil gjerne ha en Jafs-buss også, jeg, altså. Jafs-buss, ja. Hør bare ordet, Jafs-buss. Fy sånn, ja. Men de må jo få forskjellige bjeller, da. Disse bussene, sånn at du ikke misforstår om at det er isbilen, eller Jafs-bilen, eller McDonald's-bussen. Gammel McDonald's-reklame som selvfølgelig jeg har... Ja, selvfølgelig. Men bare en mikro-idé som også kan sendes inn eventuelt, og det er når det ligger Jafs i Kongsberg. Hvorfor er det ikke noe som heter Kongsberg Jafs-festival? Hvorfor er det ikke noe som heter Kongsberg Jafs-festival? Fy søren, Tore, du er kjempemotstående. Jeg var en idiot! Jeg var på Kongsberg Jafs-festival i sommer, og så Heise Kite spillet. Jeg gadde ikke å se Røyksopp, for det ble bare pling-plong-musikk for meg. Ja, det er veldig pling-plong også. Ja, så, men da kjørte jeg forbi Jafs, og da, de driver og river den der stygge muren. Klatrevengen, ja. Det var bra. Men at de ikke, altså, det er helt idiotisk at de ikke har laget et eget skilt Kongsberg Jafs-festival, for det er så moro. Det er så moro! Men la meg ta den e-posten fra Mats da. Det får bli siste her i denne runden. Her på Flå stopper opp til 60 busser med asiatiske turister i døgnet. Det er ganske mange busser. Pypaken. Ja, pypaken. Jeg vil sette opp et fotostudio på Senterplassen. Han skriver ett med to T-er, så da er det ett fotostudio på Senterplassen. Kle meg ut som en elg eller bjørn og ta bilde med nyrike asiater. Der skal det også være en campingvogn med trykkutstyr, slik at de kan få kjøpt t-skjorte med bilde av seg selv og teksten bang, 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 bang. Altså, eller jeg har sett elg på norsk. Priser 70 pound sterling for t-skjorta. Er det en god idé? Ja! Det er en ordentlig idé, Mats, for deg, men vi kan ikke leve av det til oljen. Og på plassen på Flå er det jo allerede en kjempestor bjørn, så den trenger du ikke kle deg ut som heller. Nei, riktig. Ja, for det er et sånt bjørnested, dette her Flå-området. To bjørner i en smekte. Ja, det er det. Kjempegod. For han, kjempegod idé. Gjør det, Mats! Vi tar en musikalsk pause med en av hiphopens største innovatører. Dette er Jay-Z, sammen med Foxy Brown og Babyface. Dette her Always Be My Sunshine. Hva er progrock? Come on over, she does this. When I don't need more competition, more of affection, you should fight on, fight on over. Dette er progrock. Progrock. Med Stig Holmer. Søndager klokka 21. Dette var Ride med Twisterella her i radioresepsjonen på NRK P13. Et band som jeg må innrømme jeg aldri hadde hørt om før de dukket opp på Øya-festivalen. Og da var det på Instagram sånn her, oh my god, Ride er tilbake, og shit, Ride, og jeg elsker Ride. Og jeg, all honnør til de som elsket Ride mellom 1988 og 2001, men de kom tilbake igjen. Altså, de er liksom tilbake igjen nå i 2014. Og du sa, Tore, at du har vært fan av disse en god stund. Ja, jeg har ikke... Vi hadde ikke fått med at de spiller på Øya-festivalen, men du fortalte meg også at du bor så nærme Øya-festivalen at du hørte musikken, konsertet med Ride, bare, fuck, det er Ride, jo! Ja,
Og de spilte blant annet en annen låt som jeg liker veldig godt, Dreams Burn Down, som jeg, det var den jeg oppdaget. Hæ, det der bandet der? Jeg visste ikke at noen andre brød seg om det bandet engang. Plutselig spilte de på den største scenen på Øyfestivalen. Eller rundstykker. og da fikk jeg bakovers, eller ikke bakoversveis, for det har jeg fra før. Men du kunne jo lette, du kunne, da, når du hørte denne sangen, kunne du, altså du bor så kort, kort vei unna Øyfestivalen, du kunne bare løpt ned og fått med deg konserten. Ja, men jeg er ikke så opptatt av konserter. Det er det samme poenget. Jeg er på festival for å skravle og for å oppleve den gode stemningen, eventuelt været. Men du er opptatt av løping? Løping er jeg opptatt av, men det er for, rett og slett for kortbjørtet til at det blir en ordentlig løping. Det blir ikke noe økt, det. Nei, men får ikke svette på nesa engang. Vi skal ha en runde til med Gründerdansen straks, men før det så vil jeg gjerne snakke litt om den nye posten vår. Som også posten kommer nå om en kvarters tid, nemlig kronikkposten. Og Bjarte, du har skrevet dagens kronikk her i Radioresepsjonen. Kan du si kort hva den handler om? Ja, dette er kanskje for banalt og enkelt, men det handler om noe som skjer i trafikken, og jeg er veldig glad for... Nei, det er ikke kjøring det handler om, men det er noe annet. Men jeg vil ikke si det enda, for det, vi sparer dette da. Men jeg er veldig, veldig glad for at vi startet opp denne kronikkposten i Radioresepsjonen, for dette er noe som, hva heter det, ligger meg på hjertet, hjernen. Ligger ditt anus nær. Anus nær, ja. Er det, altså, har du... Altså, er det noe du irriterer deg over? Veldig. Men man vet ikke helt hva som skiller leserinnlegg og kronikken, men du er sikker på at du ikke har skrevet et leserinnlegg her? Shit, jeg har skrevet leserinnlegg. Nei! Men hva er forskjellen? Jeg tror at mange leserinnlegg har gått som kronikker, og mange kronikker har gått som leserinnlegg. Jeg, Bjørte, jeg tror ikke du skal være redd for... Akkurat som novellen og romanen, ja. Det nærmer seg, altså, André. Ja, jeg tror ikke du skal være redd for det, Bjørte. Nei, fy søren, jeg skriver leserinnlegg. Vi skal arrestere Bjørte nå i første runde av kronikkposten, at han har skrevet et leserinnlegg, for det må vi bare unnskylde han i så fall. Ja, hva det står her. En kronikk er en, det er på Wikipedia, fri encyklopedi, alle mulige idioter kan skrive, men likevel, en kronikk er en større seriøs artikkel i en avis eller tidsskrift om et aktuelt emne, så langt... Det tror jeg mange som kan kjenne seg igjen i. Og så står den ofte på fast plass i publikasjonen, det gjør den jo her. Tirsdagen, litt sånn mot slutten av sendingen, Men jeg tror vi skal vokte oss litt fra at det skal være noe lengre enn det jeg har skrevet, eller at det skal være, det stod noe med en lengre artikkel. Og så har du kronikker er normalt, men ikke alltid, skrevet av en som ikke er ansatt i avisen, og du er ansatt i avisen. Geir Amundefjell er jo ansatt i Dagblad. Han skriver jo masse kronikker i Dagblad. Men han skriver at, jeg ser at han skriver kommentar, er det han skriver? Det kommenterer noe annet, for her må du sette en ny sak. Du kan ikke bare ta hvis noen har skrevet sånn der, faen, jeg er så lei av knulledokker da, hvis det for eksempel har vært et kronikktema, det har det jo vært. Ja. Så kan du ikke replisere med en ny kronikk, liksom, da må det være en kommentar, det tror jeg. Ja, jeg skjønner. Men jeg setter en ny sak, jeg er sikker på at jeg setter en ny sak. Det tror jeg. Setter du dagsorden med den kronikken? Jeg prøver i hvert fall. Jeg prøver. Jeg håper du lykkes. Ja, det gjør jeg også. Faren er vel omoren. Stor for at... Kunnskapsforlagets ordbøker oversetter aviskronikk til engelsk med feature story, mens op-ed, altså opposite editorial, gjerne er en ren meningsytring og ofte kortere enn den skandinaviske kronikken. Vi gleder oss selvfølgelig, Bjørte, og vi skal oppfordre nok en gang kvinner til å sende inn ideer til Gründerdansen. Det er... altså for få kvinner som har gjort det til nå. Ja. Jeg vet ikke hva som skjer med dere damer, men ta dere tid til det. Dere er jo så gode til å gjøre flere ting samtidig. Så vi skal vente på kvinner som sender inn forslag til Gründerdansen mens vi hører Hot Chip. Dette her er Huracca Light. Gründerdansen. Kjempebra, Tore. Man får den på hodet, som noen jeg har møtt innimellom sier. Jeg vet ikke hvorfor de ikke sier på hjernen, sånn som det egentlig heter. Kreativitet. Prøv å komme på noe nytt. Liksom. Ja, jeg, ja. Vi har fått, fått inn en e-post fra en dame nå. Nei! Ja. Og vi oppfordrer alle andre kvinner til å delta i spalten vår her i Radioresepsjonen, for det er 99% menn som sender inn. Og vi får ikke gjort noe... Altså, vi er jo de vi er. Så, ja. Ja, så, sånn er det. Men send inn, damer. Men hun, Alice Måkestad... Hei, Alice! Måkestad! Ja, det er et pseudonym. Måker, tenker jeg på en gang. En himmel full av måker. En stad der i byen, ikke sant? Ja, sånn, ja. I hvert fall så skriver Alice Måkestad...
og kjempebra initiativ at du har kastet deg på Gründerdansen. Hva skal vi leve etter oljen? Stiller Alice spørsmål om her. Fiskesafari. Kjempebra, Lise, at du fiskesafari. Ja, se på fisker, liksom. Ja. Ja, men da kanskje vi skal tilbake igjen til ubåt nå, for vanligvis er man jo opp på sjøen, eller opp på vannet, og så ser man etter valer, hva heter for noe, delfiner og så videre. Ja. Her går man under vann. Kan man ikke lage en ubåt av fett? Skinne til feite folk da, og som man syr til en ubåt, bare med sånn rammeverk som der inne i Bergenskanon, vet du, sånn som Lars Monsen bruker. Du tar det videre nå, Tore. Ja, og så fyller man opp med turister, kjører under vann, og ser på sei, torsk, makrell, hyse, lyr, laks, ørret, da kan ikke flere fisk. For det du sier nå, det at en helt vanlig ubåt bare med vinduer er ikke bra nok for deg. Nei, jeg synes det er litt ekstra moro hvis det er da fett hud, tjukk vasshud, og det må ha noen gjennomsiktig også da, men da tar du bare sånn som barneparaplyr, så ofte sånn gjennomsiktig plast. Ja, det er vinduene. Det er sånne øyne på ører. Ja, øyne og ører kan også helt klart. Ja. Men Alice, dette her, fiskesafari. Kjempebra! Ja, bra! Kvinne er på ballen! Det er jo ikke uten grunn at akvaria har blitt oppfunnet heller. Så nei. Det er åpenbart ganske spennende å se på disse fiskene. Og krokeboller. Og krokeboller også blitt ikke oppfunnet, men Gud har jo funnet de opp da. Ja. Ja. Kreasjonisten. Jeg har lyst til å si det igjen. Kjempebra, Alice. Bra initiativ. Fiskesafari. Superkult. Jeg skal ta en liten fisk på slutten her, fra Martin. Jeg tror egentlig dette finnes. Han skriver, det er kanskje ikke så originalt, men jeg liker det kjempegodt. Hva med å få en sånn en knapp som du har til bilnøkkel når du låser bilen, og få det på hus? Ja, hvorfor finnes ikke det igjen? Ja. Hva er poenget med det, ja? Jeg tror bare man er nødt til å bare gå foran, og så bare, fuck it, jeg får meg knapp til å låse opp huset mitt, og så ser naboene bare, fuck det, der må jeg også ha. Ja. Sikkert med at Klas Olsson har noen løsninger du kan bygge om og gjøre, fikse trikser, og du får en knapp som du kan låse opp huset ditt. Hvor har du blitt av den knappen? Jeg skjønner ikke hva som er problemet her, altså. Men det er en god idé, men jeg er ikke sikker på om vi kan, jo, vi kan sikkert leve av det, men alle i Norge kan ikke leve bare av denne knappen her. Men alle i Norge lever jo ikke av olje, eller? Nei, det er sant. Nei, men vi nyter vel godt av salget av den oljen. Ja, og det kan vi gjøre kanskje her også, at den knappen blir en sånn en storseller. Det vi nyter er vel at de som ikke gidder å jobbe kan leve av de pengene vi tjener fra oljevirksomhet. Det er jo ikke det som er litt av poenget. Ja. Vet du hva? Siden vi fikk en e-post fra en kvinne i dag i radioresepsjonen, så synes jeg fiskesafari-forslaget til Alice Måkestad, det er det vi sender til Innovasjon Norge. Vi er ikke veldig kvotert. Jeg skal innrømme det. Det er kvotert, som bare det er kvotert i huet vår. Synes du var snilt kvotert? Ja, veldig kvotert. Kan ikke love at Innovasjon Norge tar tak i dette, Alice, men vi skal få videre sende din e-post til Innovasjon Norge og se om vi kan leve av fiskesafari etter oljen tar slutt. Men kan ikke dere kvotere hver Få i gang ideeprosessen hos jentene også, ikke sant? Bare si at vi setter veldig pris på, for vi vet at det er flere jenter som hører på programmet, og kvinner, og eldre damer også. Dere har smarttelefoner, dere har e-postadressen vår, det er bare å tenke bittelitt grann, og så sende inn til oss. Det er ikke noe verre enn det, altså. Det er ikke noe verre enn det. Takk for alle e-poster, og vi skal straks til kronikkeposten. Ja. Dette her er Thea and the Wild og Morning Song. I was asleep when you Det var Thea and the Wild og Morning Song her i radioresepsjonen på NRK P13. Inger Merete Obelstad, Oda Rygg, Jon Olav Egeland, Geir Amnefjell, Martine Aurdal er flere av våre gode kronikører her i lands. Vi har tatt stafettpinnen og skal sette i gang dagens nye post, nemlig kronikkeposten. Og vi skal til kronikkdebutant Bjarte Tjøstheim. Velkommen. Takk skal du ha. Det er min aller første kronikk, så kanskje det er leserinnlegg også, men jeg går for kronikk. Ikke undergrav din egen verdighet. Ha store baler, ha god selvtillit på dette, Bjørte. Skal jeg lese litt sånn helt inn i mikken, eller skal jeg bare litt... Nei, jeg er helt vanlig også. Jeg vet ikke hvordan vi skal løse det. Det viktigste her er bare budskapet. Ja, det er budskapet, ja. Og så lenge det setter fokus på et viktig tema. Ja, og så kan du ikke bruke masse muntlige virkemidler, for det er noe som egentlig skal kunne stå på trykk, ikke sånn? Nei, det vil ikke få noe sånt. Og har du en overskrift? Nei. Det må du nesten ha et blikkfang, altså, når man skal inn... Ai. Kan ikke sette på desken, kan ikke gjøre alt for deg, Bjørte. Du må jo ha forslaget. Jeg tror desken kanskje lager... Nei, ok, men jeg skal forbedre meg neste gang. Du kan ikke lage en overskrift nå, improvisere en overskrift. Gjør det enkelt, hold det enkelt. Kanskje. Ikke forbudt å hilse. Oi, litt syrlig, rett og slett. Ja. Bitter kronikk. Ja, det er den absolutt. Ok, da begynner jeg.
Jeg har i den siste tid latt meg irritere noe så inn i svarte over en uvane enkelte medtrafikanter har lagt seg til. Nemlig å ikke hilse når man blir sluppet fram i trafikken. Ja, du kjenner deg igjen. Ja, jeg gjør det. Det hender nemlig rett som der at jeg kjører bil ute på det som omtales som på landet. Og der er ikke nødvendigvis alle veier like fantastiske. Ja, samferdselsminister, hørte du den? Eller leste du den? Sånn det blir... ja. Den leser jeg, ja. Så når veien er for smal til at to biler kan passere, hender det ikke så rent sjelden at jeg kjører inn til siden for å slippe motgående kjøretøy fram. Da er det vel ikke for mye for langt å kunne forvente et lite vink, et smil, et nikk, kanskje bare et knøttlite tiks som takk ifra sjåføren som nettopp har blitt sluppet så greit forbi. Nei, det er visst for mye for langt. Jeg mener, hva slags utakknemlig sur pikk er det som får den svarte asfaltløperen rullet ut for seg, og ikke er kar nok om bare gi et ørlite vink som takk til den høflige sjåføren i Honda CR-V'en. Ja. Ja. Her har jeg åpnet verden for deg og sluppet deg fram, og så har du ikke kalorier nok i kroppen din til å løfte de feite sosisfingrene dine opp til en liten hilsen. Jeg har som mottiltak mot denne djevelske oppførselen innført noe helt nytt. Alle bilister jeg slipper forbi på smale veier vinker og hilser jeg demonstrativt, ja nesten sarkastisk, når de passerer meg. Åh, du kan tro de blir lange i masken sin når det går opp for dem at de har oppført seg uhøflig og foraktelig og skammelig. Takk for meg. Ja, det der er jo kjempe... Ja. Det er nok et leserinnlegg, det der. Ja, det er et leserinnlegg. Når det er så aggete, så føler jeg nesten at man kan få stempelet leserinnlegg på seg. Nå ble jeg nervøs for min kronikk om det også er leserinnlegg. For det er jo veldig personlig. Men jeg synes det jeg tenker... Hvis du, la oss si da, at du hadde spurt Steinar og meg før du publiserte det, hva synes du om denne kronikken eller leserinnlegg jeg hadde lyst til å publisere? Ja. Så ble jeg kanskje sagt sånn, pick your fights. Sånn, nå har du muligheten nå har du muligheten til å si noe til verden, hjelpe verden fremover, få noe innsikt, kanskje gi andre innsikt, men så er det bare denne surmulingen av at folk ikke nikker til deg når du passerer. Men dette er jo noe mange irriterer seg over. Jeg synes Bjørte har det sier noe, altså det er noe større enn det også. Det er en generell holdning, en mellommenneske holdning til folk som bor på denne kloden vår. Vi må være hyggelige mot hverandre, altså vi kan ikke, altså vi må vise respekt for hverandre. Nei, men da vil jeg ikke si hva jeg ville hatt, Bjørte. Det er kjempebra sagt, Steiner. Da ville jeg hatt et to tredjedeler ute i kronikken, ville jeg gått litt, sett litt større på det. Mm. Bare, hvordan skal vi klare oss med alle disse syriaflyktingene vi har? På min reise i India, for eksempel, da opplevde jeg... Altså, ja, det kan være. Men ikke bare til India. Nei, men at man ser litt større på det, at det er sånn, og denne høfligheten kan også overføres til, for eksempel, syriaflyktingene. Altså, man drar litt mer... Ja. Men jeg tenker sånn at jeg vil ikke lese det for deg, for da tenker jeg, da tok jeg vekk noe av gleden for det, for dere å høre det første gang, liksom. Men jeg sier bare, hvis du hadde gjort det, så hadde jeg nok sagt at det der er et mer et surmaga leserinnlegg i VG, hvor du tegner en tegning av en sur fyr som ikke hilser i en bil. Men er det ikke lov med surmaga kronikker da? Jo da. I dag er det lov, faktisk. Hvor mange penner... Jeg gir... For det er det vi gjør, eller? Ja, vi gir penner. Skarpe penner kan vi gi. Ja. Jeg gir 48 penner. Ja, av 50. Det er skarpe penner. Hvor mange skarpe penner? 48 skarpe penner. Ja, 48 skarpe penner. Jeg gir 69! 7. Okay. 67 skarpe penner. Jeg er ganske fornøyd som første. Jeg synes det, for det er en debutant også, husk på det. Ja, husk på det. Hva vil du gi deg selv? Det er litt artig å høre hva du tror selv og hvor godt dette egentlig er. Ja, jeg snuser på 90-tallet, i egne øyne. Superfornøyd, du da. Jeg føler jeg endelig har fått litt som utløp for dette som har irritert meg i flere år. Det er deilig. Du aner ikke hvor godt det kjennes. Ja. Jeg og resten av radioresepsjonen-redaksjonen takker deg for at du turte å debutere i dagens kronikkpost. Neste uke, nye kronikker, nye muligheter. Vi skal høre Jimi Hendrix. Dette her er Fire! More! Right.
Oh yeah! Jimi Hendrix takeover. Jimi takeover, ja. Jimi Hendrix var det med Fire her i RR på NRK P13. Denne er, altså jeg skulle gjerne hørt Bjørte Kjøstheim Experience-utgaven av denne låten her. Ja, det er en veldig travel låt for alle å spille. Spesielt trommisen. Det er bare 2.43 da, så heldigvis. Synes dere det er rart nå som vi begynner å, altså du, er du 35, Tore, er det det? Jeg fyller 35 i år. Jeg fyller 34 nå, og jeg har blitt 40, og du er 48. Ja. Er rart å tenke på at Jimi Hendrix døde da han var 27? Er ikke det rart? Ja, fy søren. Er man bare en sånn Paradise Hotel-deltaker-aktig? Ja. I alder, da? I alder, ja. Han hadde nok ikke gjort det så skarpt i Paradise Hotel, tror jeg, Jimi Hendrix. Ja, sier ikke det. Han er veldig god på allianser, eller hvorfor sier jeg det? Du finner på ting, men nå finner jeg på ting. Men ja, det hadde vært gøy å se. Men han er glad i feste, da. Det er ikke noe tvil om. Det burde ikke være noe særlig tvil om. Hva er han døde av igjen? Han døde av at han tok masse drugs, og så spydde han, og så drukna han sitt eget spy, som jeg synes virker helt forferdelig. Eller noen ganger så blander jeg den historien med at han tente på gitaren sin, at han brant seg selv opp, tenker jeg noen ganger. Han brant opp i sitt. Han tar sånn lighter-bensin på gitaren, og så tenkte jeg, oi, da døde han av at han brant så brannskadene. Men det er jo ikke riktig det. Jeg synes, når man ser at han tenner på gitaren sin med den lighter-bensinen, så tenker jeg sånn, var det planlagt? Ja, for det er altså først sånn, virker sånn, and I need lighter gas. Ja. Og du mener det stod på Raudan, ja, at den hadde planlagt? Ja, men det, planlagt. Det er ikke sånn, du hoster ikke opp bare en flaske med sånn Sippo-bensin. Ronosonolo. sånn uten videre, men det er noe jeg da, men... Ja, men han hadde sikkert... Men jeg tenkte, hvis han var på en turné, og så tenkte han, første gang han gjorde det, så var det tilfeldigvis noe lighter-bensin der. Så tenkte han på gitaren sin. Første gangen og tilfeldigvis. Ja, så første gang, og så bare tenkte han, fy fader, det ga ganske kul visuell effekt. På røyderen så står det da en stratokaster, lighter-bensin og fyrstykker, sånn at han kan gjøre det på alle konsertene i hele USA. Tror du, altså, tror du det er liksom, tester de om stratokasterne er ødelagt etterpå, eller er det bare sånn, de kaster den uansett? De tester den, og så bare, det må du kaste 50 nye stratokaster til Jimmy. Ja. Vi nærmer oss slutten på dagens sending. Vi minner om at dette programmet kan lastes ned som podcast. Hvis du går inn i iTunes eller i podcast-appen din på din smarttelefon, så finner du oss, ja, vel, det er vel øverst på den topplista der, tenker jeg. Skulle tro det. Og jeg kommer også til å legge ut... Det er veldig kukket å si, men vi ligger der nå. Litt kukket er det, men jeg kommer også til å legge ut kronikken din, Bjørte, på våre Facebook-sider, og for å se om Martin Aurdal biter på agnene, rett og slett. Plukker den opp, ja. Plukker den opp, og da skal vi lage et fint byline-bilde av deg som kan ligge der, og så skal jeg vaske språket litt sånn at det ser ordentlig. Jeg synes det er skikkelig ut, det må du gjøre. Tusen hjertelig takk for alle e-poster som har blitt sendt inn i dag, og oppfordrer kvinner til å bidra litt mer. Kom igjen. For det vi vet dere hører på, vær så snill, vi elsker dere jo, fordi vi er heterofile. Ja, fordi dere har finere hud og finere kropp og finere utseende enn det mennene. Stort sett. Takk for i dag. Etter oss kommer Guttorm Andreasen. Guttorm og Co. Dette her er... Ohoi! Er det Spider-Man som kommer inn døra her? Det virker veldig sånn. Spider-Man-theme. Dette her er Ugras. Ha det bra! Ha det bra! Radioresepsjon. NRK P13.